Da har vi snakket mye om veldig mange flotte ting. Jeg må få med at du forklarer hva er formueskatt? Hvorfor? Hvorfor ikke? Formueskatt er jo ment å skulle funke omfordelende i samfunnet vårt. I sånn Robin Hood-prinsippet, at de som har mer, de skal hjelpe til at de som har lite, de får også mer. Og da er jeg veldig sånn tilhenger av liksom, yt etter evne og få etter behov. Man skal få dekt behovene sine, men har man mulighet til å yte mer, så skal man gjøre det. Og det gjør jo at vi får mindre forskjeller, som egentlig er bra for hele samfunnet. Det er ikke bra for bare enkeltpersoner, men hele samfunnet vårt har godt av at man har så lite forskjell fra bunn til topp som mulig. Ja.